ikke spilt så mye på. Oi. Ha det. Hei og velkommen til en ny runde med Bedwars. I dag så spiller vi på Hive. Hvem i all verden er den høye, mørke mannen som befinner seg utenfor brødrene Dahls dør midt på svarte natten, eller noe senere? Kan det simpelthen være selveste mannen med ljåen? Eller er det en oppfinnsom dødselger som har sluppet opp for dører og som nå prøver å selge gammeldagse gressklipper i steden? Eller er det rett og slett bare avisbudet som er litt tidlig ute? Og nå, endelig, kommer det jeg ventet på i over 10 år på å si! Vi tar det i kor, dere! 1, 2, 3! Hvor er Melkevill? Ja, folkens, hvor er Melkevill? Jeg vet en god der ute som har lurt på hvor er Melkevill, og noen ganger stiller jeg meg det samme spørsmålet selv. Litt praktisk info, nylig her, of course, you know. Melkevill er kanskje en av de jeg anser som Papyrus aller største legender, og plutselig i 2016 høst så forsvant han fra hele communityet. Ingen har sett han på siden, ingen har hørt navnet hans i chatten, ingen har sett han skrive det. Det går bare rykter som sprer seg rundt om hvor er Melkevill. Og så Melkevill sin nærmeste venn, kjente han sin, vi var naboer når vi var små, gikk på skole sammen helt til ungdom videregående, hvor vi da bytta skoler. Så jeg har hatt god kontakt, jeg har mistet mye kontakt med, men jeg vet fortsatt hva han gjør. Og jeg tenkte nå, siden det er så mange som spør meg om hvor er Melkevill, så har jeg lyst til å begynne å svare på de spørsmålene. Så dere vet, så har jeg sagt ut masse forskjellige rant om han og sånt, og han står på tråden vår, og bla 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 bla, og jeg har sagt mye forskjellig bullshit. Så det er på tide å legge faktene på bordet, så folk lurer på hvor Melkevill er, har han sluttet, spiller han på nalpuker, og jeg tenkte å svare på noen av dem nå. Melkevill vil ikke komme tilbake under Melkevill. Han har sluttet med YouTube. Han går på skolen og han satser på sjakk, som var hovedsaken hvorfor han valgte å slutte med gaming og YouTube. Han driver fortsatt med gaming, det er innenfor League of Legends, sammen med meg og Markus noen ganger, fordi han solo med andre folk der. Og det er best for han gjør, sjakk og League of Legends, litt skole, ikke så mye. Der har vi Melkevill nå. Han spiller også MC innimellom, 2 ganger. Par ganger i uka, par ganger i året, hvem vet, jeg vil ikke si så mye om det, men han har i hvert fall en altbruker, som han da bruker. Og den altbrukeren, jeg har ikke lyst til å komme navnet, jeg har ikke lov til å komme navnet, og hvorfor han står på tråden vår, oppført som Melkebil, under, eller så oppført som Melkebil, er fordi han aldri bedt om å fjerne han, han har et stort ikon for serveren, så jeg vet ikke, folkens. Jeg har prøvd å få han tilbake selv, men det er vanskelig å få han tilbake under Melkebil, og få han tilbake til YouTube. Han var jo som sagt den første som drev med offisielt, norsk utbegynner for Bedwars, som var bra. Ikke nødvendigvis rekorden, men liksom, han var god i det, var det ordet jeg lette til, mot sin gameplay som ikke holdt akkurat det høyeste nivået. Sånn, han kom til meg opp på det å spible rett oppover, og det var helt idiotisk, så det går ikke. Men Melkebil var i hvert fall den, en av de første YouTuberne som var gode i Bedwars på hans tid. Han var jo Papyrus aller beste spiller på den tiden han var her, det var 2015-2016. Han var første på topplista til førsteplass på 1000 wins. Han var første som tok inn hvordan begynner inn i community her, og lagde grunnlaget sammen med meg for hvordan norsk YouTube som jeg kan place, hvordan vi norske YouTube skal rekorde Bedwars, så var det han kan place og jeg som lagde grunnlaget for da, kinda ish. Og ja, en legende, you know what I say, heroes get to remember, legends never die, your choice. Men jeg gir ikke opp, jeg har lyst til å få han tilbake, og han er her rundt dere, han spiller, men ingen vet hvem han er, og de av dere som ønsker å få Melkevill til å komme tilbake, de av dere som ønsker å få han til å release navnet sitt, hvem han er nå, må da kommentere i den videoen der, hashtag bring back Melkevill, eller hashtag Melkevill the legend, så har kommentert i videoen min. Det skal være spammet over hele Papyrus i dag, det skal jeg se over Papyrus hele tiden, jeg skal se det på Papyrus overalt, det skal være hver eneste chat, hver eneste game, hver eneste hub skal være spammet, bring back Melkevill, eller hashtag bring back Melkevill, eller hashtag Melkevill, eller legend, skal vi spamme overalt. Hvis jeg klarer å se det, og vi får 300 likes på grunn her, så skal jeg love dere at Melkevill releaser seg selv. Han kommer fra, og you know, let's just go for it, og vær så snill alle sammen. Bare, legenden kommer snart, han er nær, ok? Det var hvorfor lagde den lyden, hørte som jeg bare, dere forstår hva jeg mener, så jeg håper dere fikk svar på det dere lurer på nå. Hvis det er noe mer dere lurer på om Melkevill, kommenter i desk. Han var også litt mer backstory. Han var også den første eieren av Papyrus aller første klan. Han var også en av de første norske folk som var på topplista gommet. Topp 10, han var der i
tre måneder. Og han har egentlig bare mye på seg, navnet hans er stort. Og de som ikke vet det, sjekk ut kanalen sin i desk. Og jeg synes vi alle skal ta en melkebil på slutten her, så hei alle sammen, velkommen tilbake til en episode med Bed Wars i... Hei alle sammen, velkommen tilbake til en episode med Bed Wars i dag, spiller på The Hive, peace out. Suck my fucking cock before I shove it down your motherfucking throat.